De fleste tror at du trenger veldig mye penger, at det krever mye tid, og at du er nødt til å ha veldig mange transaksjoner for å kunne leve av eiendom. Sannheten er at det stemmer ikke. Faktum er at med cashflow-metoden, som er en anerkjent metode blant de store investorene på hvordan de startet, og som jeg selv startet med, kan gjøre at med få enkle transaksjoner i løpet av en 3-4-årsperiode, så kan du jobbe deg selv ut av jobben. I denne videoen skal jeg vise deg hvordan du kan bruke denne cashflow-metoden stegvis, og selv kunne jobbe deg ut av jobben på en 3-4-årsperiode eller tidligere. Mitt navn er Rajiv Lihar, og etter 18 år med eiendomsinvestering og utvikling i flere europeiske land, og forvaltet eiendommer for over 150 millioner kroner, har jeg valgt å bruke min kunnskap, erfaring og kompetanse på nett via Norges mest populære eiendomskurs. Den tar for seg alt innenfor utleie, forvaltning og ikke minst hvordan du kan komme inn på eiendomsmarkedet, kjøpe en eiendom, øke den i verdi for så å selge den med en profitt. Så la oss nå gå inn på cashflow-metoden og se hvordan du kan ta det neste steget. Så finn fram noe å notere på og med, så går vi inn i dybden. Her ser du cashflow-metoden visuelt fremstilt. Ikke bli skremt av tallene, dette er bare en illustrasjon. Jeg skal ta deg med stegvis og vise deg eksempler på hvordan du kan oppnå målet ditt. Men det aller, aller viktigste er at du prøver å skjønne metodikken og ikke henge deg opp i tallene. Det som er greia er at de eksemplene jeg skal bruke har jeg selv gjort, eller mine partnere som jeg jobber veldig, veldig tett med. Og den rekkefølgen på måten man gjør de transaksjonene på er ikke så viktig. Du kan bruke de om hverandre, men det viktigste er å vite at det finnes flere veier til mål. Så la meg introdusere investeringshuset. Investeringshuset er egentlig bare at du kan enten komme inn på eiendomsmarkedet med hovedmål om å skape en kontantstrøm, altså en cashflow, utleie eiendommer, også hoteller, eventuelt da fremleie. Kapitalsiden er hvis du for eksempel utvikler eiendom, eller kjøper eiendom, pusser opp, øker i verdi, for så å selge med en gevinst. Og etter 18 år med aktiv eiendomsinvestering og eiendomsutvikling i flere europeiske land, så har jeg skjønt at det er en enormt stort marked innenfor eiendom. De fleste kjenner til kanskje vanlig boligutleie, næringseiendommer, hotellvirksomheter, byutvikling og også vanlig handel og servering. Men eiendom er så ufattelig stort, og det er det som er så utrolig gøy med eiendom, er at det er alltid et nytt steg, det er alltid noe nytt å lære, det er alltid noe nytt å strekke seg til. For deg så er det kanskje en del nye former for eiendomstransaksjoner som du ser på oversikten her sånn. Så har det jo kommet en del nye former for eiendomstransaksjoner og strukturer og sammensetninger. Og det er først når jeg så det her at jeg skjønte at det kan jo ikke være en eneste metode det å ha en finansieringsbevis og egenkapital i lomma før du kan komme inn på eiendomsmarkedet. Og så kan ikke starte et eiendomsfond med egenkapital som du kanskje har oppspart. Det må være andre mekanismer. Og det er det som gjør det utrolig interessant, det er å lære seg disse metodikkene, lære seg de mulighetene som er der ute. Så det her er en illustrasjon, og forhåpentligvis så er det kanskje noe nytt for deg her også. For meg, selv etter 18 år, så var 90% av det her helt nytt. For jeg trodde det var kun vanlige boligtransaksjoner, hoteller, byutviklinger som var eiendom. Så la oss nå se på hvordan du kan sikre deg innenfor eiendom, fordi veldig mange er redde for å gjøre en dårlig investering eller en investering som de ikke vet utfallet av. Det jeg alltid pleier å si, det er at du kan minimere risikoen ved å kun se etter eiendomstransaksjoner hvor det er muligheter for verdiøkning. Verdiøkning kan komme i mange ulike former, altså det kan være papirverdi, for eksempel ved omregulering eller en boligutviklingsprosjekt. Det kan være at du øker P-romsareal ved å godkjenne loft, kjeller eller andre arealer. Du kan ha tilbygg, påbygg, du kan skille ut en eiendom. Det er mange måter å øke verdien på en eiendom. Og det også er noe som gjør at du kan faktisk minimere risikoen om markedet velger å snu. Det er at du fortsatt kan gå inn der og gjøre grep som gjør at du kan komme deg ut av et scenarie uten å tape penger. Så hvordan kan du bruke disse mulighetene for å ta deg til neste steg? Det aller, aller viktigste å starte med er å begynne å definere hvorfor du vil inn på eiendom. Hva er det du ønsker å oppnå? Er det kanskje en biinntekt, eller ønsker du å leve av det på fulltid? Veldig mange ønsker å investere i eiendom for å få seg en biinntekt, for så gradvis kanskje kunne begynne å leve av enten leieinntekter eller inntekter som er generert av eiendom. Jeg skal vise deg hvordan jeg selv har gått fra å ha en fulltidsjobb til å jobbe meg ut av jobben,
Og med eksempler som mine og de jeg jobber sammen med, som har brukt disse eksemplene for å kunne bygge seg opp en gjentagende inntekt. Veldig mange snakker om det med økonomisk uavhengighet, økonomisk frihet. Hva egentlig det, og hva betyr det for deg? Økonomisk uavhengighet, jeg pleier å definere det som tre ulike nivåer. En nivå jo liksom hvor du har gjentagende inntekt som kommer inn og dekker dine behov, altså mat, tak over hodet. Og så har du neste nivå, det jo litt på den livsstil, altså reiser, restaurantbesøk, kinobesøk, altså en del mer opplevelser og livsstil. Og så har du neste nivå som at du faktisk ikke trenger å tenke på inntekt lenger. Jeg skal ta deg med, veldig, veldig basic. En del av eksemplene her kanskje veldig basic for deg, men jeg vil at alle sammen som ser denne videoen skal få med seg eksemplene, lære av dem, og at de skal kunne putte det inn i sine egne liv, og få noe utbytte ut av det i form av bedre livskvalitet, og eller at de har en bedre økonomisk situasjon i privatlivet. Et eksempel på å bygge seg opp en gjentagende inntekt trenger ikke nødvendigvis å være at du må ut og faktisk kjøpe en eiendom. Det kan være så enkelt som at du bare forvalter en eiendom, eller har fremleie eller vanlig utleie. Det ene jo at det kan være et hus, en hytte som du kan leie av huseier, for så å leie det ut videre med en liten profittmargin imellom. Det kan være et lager som du har tilgang på, enten via bekjente, familie eller andre investorer. Det kan være lokaler, leilighet, det kan også være, jeg kjenner flere som driver med fremleie av garasjeplasser og parkeringsplasser, eller det kan være kontor. Så hvordan kan man øke verdien på dette? For det her det jo ting du nødt til å leie for en sum, og så målet at du skal få inn noe i midten der sånn, som gjør at utleieverdien blir høyere. Det kan gjøres for eksempel ved å bruke plattformer, utleieplattformer som Airbnb. Du kan pusse opp, du kan øke verdien i leiemarkedet ved å ha et system eller bedre annonser, så du kan tiltrekke deg flere leietagere. Det kan være at du har en ordentlig forvaltning, altså et konsept rundt forvaltning som gjør at det blir kanskje mer effektivt. Du bruker mindre kostnader på å drifte et bygg, eller at du kan gjøre det i storskala som for eksempel utleiemegleren. Så hvordan kan man enkelt gå fram med et fremleie eller forvaltningscase? Jo, gå for eksempel på finn.no eller andre plattformer hvor det ligger eiendom for leie, eller til utleie. Se etter verdiøkningspotensialet, se om det noe du kan enten forbedre en annonse på, pusse opp, gjøre om enten til bokollektiv, eller endre på planløsningen. Gå fra for eksempel ettroms til toroms, eller toroms til treroms, som har en per definisjon litt høyere utleieverdi, eller at du endrer litt på romdelingen. Så se etter potensialet, for så også kontakte eier av dette bygget, eller den eiendommen. Det som viktig her sånn at du må gjøre en del hjemmelekse før du tar det steget. Og hjemmeleksene koster ikke noen penger, det koster litt tid, litt engasjement, kreativitet og litt egeninnsats. Jeg selv begynte med dette. Jeg husker selv som om det skulle ha vært i går, hvor jeg da leide en leilighet, bare lagde en bedre annonse, malte litt vegger og kunne leie ut igjen for å sitte igjen med, jeg tror det var 700 kroner i måneden. Det er ikke mye, men i min verden som student, uten egenkapital, uten finansiering, så betalte det mobilregningen min, og jeg husker det så godt som om det var i dag, at jeg kunne gå på skolen og faktisk ha en mobiltelefon som var betalt av, skal vi si, jobben. Og det var det som ga meg mersmak på det med kontantstrøm. Det tenkte jeg, hvis jeg kan gjøre det med én eiendom, hva om jeg gjør det med én til, så er det 1400 kroner i måneden. Gjør det en gang til, så er det 2100 i måneden. Men det vi skal se på her sånn, hvordan du presenterer det for altså den som eier eiendommen. Og det jo det å legge fram et scenario hvor både du tjener på det, men også altså eieren av den eiendommen tjener på det. Og legg fram din strategi på hvordan dere kan, eller hvordan den personen kan ta andel i profitten. For eksempel at han får en andel av leien, eller at han får økt verdi på eiendommen sin, og at du seriøs, og at du kanskje pusser opp og forbedrer det han allerede, eller hun, besitter i dag. Legg frem en konkret plan. Ha alltid med tre ulike forslag. Ene forslaget kan være at huseier får en andel av økt husleien, så la oss si den skal leies ut for 10 000, og han får 12 000. Eller at du velger å pusse det opp, så eiendomsverdien hans øker, mot at du får en lavere husleie. Så i stedet for 10, så får du kanskje leie for 8 000, mot at du kan gjøre en del
arbeid på den eiendommen, eller at du faktisk håndterer alt av utleie. Det veldig mange utleiere der ute som synes det litt hassle med å håndtere leiekontrakter, håndtere leietagere, innflytning, utflytning. Hvis du kan ta ansvaret for den delen, samtidig ha fullt ansvar for eiendommen til den personen, og at han trenger å, eller hun trenger å være hands off, så kan det være verdi nok for den, den utleieren til at han skal leie til deg. Og sørg alltid for å ha et vinn-vinn-scenarie. Det vil si at begge parter er nødt til å vinne på det. Så det må være noe den personen du oppsøker som er interessert i, så følg veldig nøye med på hva den personen ønsker. Hva er det den personen ønsker å få til med å ha et samarbeid med deg? Er det for eksempel mindre hodebry i forhold til utleiere inn- og utflytt, som vi har nevnt før, eller at det er å håndtere kontrakter, leien, depositum, herverk, altså byggets forringelse? Hva er det som er viktig for den personen? Er det selve husleien, eller er det det at den er leid ut til ordentlige mennesker? Veldig ofte så er det det med at det er noen som håndterer utleiebiten, og eieren kan være trygg på at her vil ikke eiendommen bli ødelagt på noe vis. Og lytt veldig, veldig godt etter hva den personen ønsker. Og så kommer vi til bonus. Dette er kanskje det som har gitt meg flest fremleiekontrakter, eller forvaltningskontrakter, og det er de som har kanskje gitt mine partnere flest fremleiekontrakter. Det er bonusene, det er å alltid, alltid legge igjen en goodwill. Så før du har det møtet, lag en bedre annonse, bedre tekst, bedre, skal vi si, forklaring av eiendommen, beliggenheten, etc. Kanskje ta noen bedre bilder hvis du har anledning til det. Så lag en bedre annonse, og så legger du det igjen, altså gi den fra deg, som en goodwill, uten at du krever noe tilbake. La oss nå si at det ikke går i boks, at det ikke blir en avtale mellom deg og den personen, så vil den alltid huske deg som en positiv person, som ga igjen en ekstra verdi, uten at han faktisk, eller hun, inngikk en avtale med deg. Uansett om det blir en avtale eller ikke, så vil jeg alltid spørre om en introduksjon. Ikke en anbefaling, ikke en videre henvisning, men en introduksjon. Det jeg pleier å si er, hei, kunne du tenke deg å introdusere meg for enten noen du kjenner, eller en i familien, eller noen du vet om, som ønsker eller driver med utleie, som jeg kanskje kunne ha hjulpet til å optimalisere utleien. Hvis du kan introdusere meg for noen du kjenner, så dropper vi det at vi ikke kommer i mål med vår kontrakt, for eksempel. Men en introduksjon kan åpne mange flere dører, enn at du ønsker å bli anbefalt videre, eller at du ønsker å, skal vi si, verve, eller hva enn det måtte være. Men ordet introduksjon også trekker ned skuldrene til den personen du snakker med. Så alltid en goodwill, legg igjen noe, uansett om det blir en avtale eller ikke. Se etter vinn-vinn-scenarier, og spør etter en introduksjon. Så la oss nå se på en slik case som går på det med forvaltning, fremleie og utleie. Farida er en jeg jobber veldig, veldig tett med, og en på huset her sånn, som gjorde en transaksjon nå nylig, hvor da huseiere, altså den som eide eiendommen, var en del på reisefot, og ønsket ikke å håndtere det hassle, skal vi si, med å drive med utleie mens han var på reisefot. Det Farida foreslo var, ok, at hvis jeg tar fullstendig ansvar for den eiendommen mens du er på reise, så kan jeg forvalte den med at jeg leier den ut, passer på at alt går som det skal, og så deler vi, skal vi si, de leieinntektene på to. Veldig enkel liten leilighet. Hun brukte plattformen for korttidsleie på Airbnb. Hun brukte cirka en ukes tid på å klargjøre, skal vi si, bilder, annonseteksten, altså beskrivelsen, beliggenheten til eiendommen, betingelsene for leien, og ikke minst betalingsmulighetene. Så en ukes tid på å klargjøre det. Igjen, det koster deg ingenting å gjøre det. Så en ukes tid til klargjøring, altså systematisere innflytning, utflytning, vask, og så videre. Og så en 2-4 uker med å optimalisere annonsen. Airbnb er en plattform som har algoritmer, som jobber med hvilke type, skal vi si, husverter som er mest aktive i møtekommende i forhold til sine gjester. Jeg bruker Airbnb veldig mye selv når jeg er ute og reiser, og da ser jeg også etter husverter som har god rating. Så det hun jobbet veldig aktivt med var å få en god rating,
var litt som på Airbnb terms, som jeg pleier å si, altså at du aktiv, høyere aktivitet på annonsen, du har fleksibilitet med tanke på bookinger, og en aktiv prisstrategi. Det gjør at algoritmene liker deg som husvert, dermed plasserer din annonse litt høyere. Så Farida har optimalisert den virksomheten, og fått inn bortimot, altså i snitt da, så sitter hun igjen med 11.150 kroner i måneden. Og da sitter også huseieren igjen med 11.000 ekstra, som han ikke hadde hatt, fordi at han selv ikke hadde lyst til å leie det ut på den måten, fordi han ikke ønsket den forvaltningsbiten. Så la oss nå gå tilbake igjen til denne cashflow-metoden. Så la oss nå si at du og jeg bruker 12 måneder på å finne et sånt case som Farida har gjort, eller et par mindre tilsvarende caser på fremleie og forvaltning. Så også skal vi nå putte det inn i cashflow-metoden for å se hvordan dette utarter seg. Jeg har nå tatt et utgangspunkt i en snittlønn i Norge, altså tilbake igjen til det jeg sa, ikke hengde opp i tallene, det metoden som viktig. Så jeg har tatt en snittlønn i Norge på 40 000 kroner i måneden i bruttoinntekter. Og så har vi nå jobbet oss opp med 11 150 kroner i måneden i cashflow. Det vil si at cashflow-summen kommer vi inn på den siden av matrisen. 40 000, det det man har i lønn. Altså hva enn som din lønn putter du da inn i den kolonnen. Og det man klarer å bygge seg opp av cashflow etter 12 måneder putter man inn her. Her en av de første og de største fallgruvene de fleste går inn på når de begynner å bygge seg opp en cashflow. Det at, du husker jeg nevnte det med livsstil og standard og målsetninger. Det at når man har 40 000 i måneden, og så får man i tillegg 11 150 kroner i leieinntekter, så øker de forbruket. Her det ekstremt viktig å ha disiplin. Det som veldig unikt med cashflow-metoden, at nå skal du trene hjernen. Vi har 12 måneder på å trene hjernen på å bruke de 1150 som du får inn fra husleien til å betale regninger med. Dermed så kan du ta 11 150 kroner fra lønnen din og spare. La oss si du gjør det over en periode på 12 måneder, så har du faktisk spart opp 133 800 kroner i egenkapital. Okay? Det viktigste er å ikke øke forbruket ditt når du har begynt å få inn leieinntekter. Sparer fra lønna di og bruker cashflowen til å betale regninger. Og så den summen der sånn ganger 12 måneder blir 133 800 kroner. Så la oss nå se hvordan vi gjør det i neste år, de neste 12 månedene, og bruke et annet eksempel. La oss nå si at vi har brukt de første 12 månedene på å bygge opp en utleie, altså en fremleie eller forvaltningsportfølje som genererer rundt regnet en 10 000 kroner i måneden. Neste år, de neste 12 månedene, da skal vi nå se etter en utleie, altså en utleieenhet som man selv kan kjøpe. Nå skal jeg bruke et av mine eksempler, som var egentlig en enebolig som var ute til salgs i Drammen, for lå ute til 2490. Den var annonsert som to soveroms, og det jeg så umiddelbart var jo at det var muligheter for å ha flere soverom der, på grunn av da vinduer. Altså, det var en av mentorene mine som lærte meg det en gang i tiden, at et vindu er tilsvarende 5000 kroner i måneden. Og jeg tok da den analogien inn i dette eksempelet, og evalueringen av det. Så det jeg så var jo at hvis jeg leide ut et og et soverom som et kollektiv, for den i nærheten av både sykehus og universitet, det var at man kunne få mellom 4 og 6000 kroner per soverom, og vanlig husleie, om jeg skulle leie den ut slik den var annonsert, så hadde man fått rundt 12-16 000 kroner i måneden i vanlig husleie. Og det var muligheter for å gjøre om kjellerarealet til P-rom, altså sekundærareal til primærareal. Og det var typen verdiøkningskost, inkludert da arkitekt, for rundt 150 000 kroner. Så det var det som var utgangspunktet, at jeg ville se nærmere på denne eiendommen. Så litt i kjøpscenariet så var den ute til 2490, budrunden gikk opp til 2560, så vi kjøpte den for 2560. Jeg fikk med meg en kamerat av meg som satt med egenkapitalen, for det hadde jeg ikke selv. Så det jeg sa var at her planen, hvis han kommer inn med egenkapital til kjøp og egenkapital til oppgradering, så kan vi være med på en verdiøkning.
tilbake igjen til det jeg nevnte i stad, verdiøkning enormt viktig. Enten om du øker verdien på eiendommen, øker verdien på potensiell leie, som også i dette tilfellet, og eventuelt da verdiøkning i forhold til å godkjenne nytt areal, altså kjellerarealet her. Så kjøpet 2560 fikk lån på 80% av den kjøpesummen, basert på at vi skulle gjøre den verdiøkningen i bakhånd. Og også basert på de potensielle fremtidige leieinntektene, fordi at vi hadde en track record på utleie fra før. Det tilsvarer en egenkapital på 512 000 kroner, med da dokumentavgift på 64 000, verdiøkning på 150 000 til arkitekt, nytt kjøkken eller oppgradert kjøkken, også litt maling og oppdeling av rom med lettvegger. Finansieringskost er jo da hva det lånet koster deg, altså i forhold til renter, i den perioden du driver med verdiøkning. Og det var ca. 40 000 kroner. Så totale kapitalbehovet var jo 766 000. Da det egenkapitalen på 512, pluss dokumentavgiften på 64, verdiøkning på 150, og finanskostnader på 40 000, som totalt blir 766 000. Det som en mekanikk i eiendomsinvestering, spesielt med denne type transaksjoner, det noe som kalles for refinansiering. Veldig mange har hørt om det, og vet kanskje litt om det, og veldig mange bruker det aktivt. Men om det nytt for deg, så det egentlig det at du kjøper en eiendom for en viss pris, og så øker du den i verdi. La oss si du kjøper med 80% finansiering. Når den har økt i verdi, så ikke den 80% 80 lenger. Den kanskje 60, fordi at du har økt den i verdi. Det et fantastisk verktøy å bruke når man da ser etter potensialet for verdiøkning. Så i dette tilfellet så ble den nye verdien basert på nytt areal, opphuset kjøkken og godkjente arealer på 3 525 000 kroner. Så går man gjerne da til enten takstmann, megler eller bank og får en ny verdivurdering av eiendommen etter verdiøkningen og refinansierer basert på den nye verdien. Vi fikk da 80% refinansiering allerede der, fordi at leiekontrakten var på plass. Alt var slik banken ønsket det, derfor så fikk vi pushet den opp fra 75% til 80%. Totalkostnaden, som du ser fra kjøpscenariet, var på 2 814 000. Og når man da refinansierer på 2 820 000, så satt vi faktisk igjen med 6 000 kroner etter refinansiering, som vi brukte bare inn i bufferkontoen. Så refinansiering gjør at du kan faktisk få ut en del kapital som du gikk inn med i kjøpscenariet. Så her fikk vi faktisk ut egenkapitalen til kompisen min som jeg kjøpte den med. Vi fikk ut kostnadene vi hadde brukt på verdiøkningen, og samtidig fikk refinansiert ut det gamle lånet. Når man ser da på cashflow og leieinntektene, så delte vi opp alle rommene med en snittpris på mellom 4,5 og 5 000 kroner. Så total leieinntekter på eiendommen 22 500 kroner. Finanskostnadene uten avdrag 8 250, altså det rentekostnaden. Forsikring, kommunale avgifter, elektrisitet, internett og TV, så sitter man brutto igjen med før skatt på 10 075 kroner. Og apropos det med skatt, i eksemplene på lønn og leieinntekter, og alle tallene jeg bruker her sånn, brutto. Grunnen til det fordi at alle har ulike skatteposisjoner. Det vil si, hva du betaler i skatt forskjellig fra hva jeg betaler. Det avhenger av hvor du bor, eiendomsskatten forskjellig, inntektsskatt, alt sammen, kan avhenger av deg personlig. Så det har jeg ikke tatt med i disse eksemplene, nettopp fordi at det helt, helt forskjellig. Og også forskjellig om du har det i et aksjeselskap, eller om du har det i privat eie. Men med dette så sitter jeg igjen med 10 075 kroner i måneden i leieinntekter uten avdrag. Og selvsagt så kommer avdragene opp på her igjen, men det tar vi opp som nedbetaling av egenkapitalen egentlig, som ligger i eiendommen. Så 10 075 kroner ekstra i måneden i år nummer to. Det som viktig å få med seg her sånn at husk at vi har brukt 12 måneder på første transaksjonen, og 12 måneder på denne transaksjonen å få den stabilisert. Så la oss se hvordan det utarter seg i cashflow-metoden. Det vil si at vi har 10 075 kroner i ny kontantstrøm inn i måneden.
Plus da 11.150 fra år I forveien. Det som viktig her jo da at når du har denne cashflowen, så skal det igjen psykisk brukes til regninger. Det andre jo lønnsscenariet ditt, det vil si at du fortsatt har, skal vi si, brutto 40.000 I måneden, men I stedet for så bruker du 21.225 kroner, som da disse to til sammen, og sparer det fra lønninga di. Cashflowen bruker du til regninger. Så etter 12 måneder så vil du faktisk ha oppspart 254.700 kroner I løpet av det året. Pluss det du har oppspart av egenkapital I første året. Så la oss nå se på hva vi kan gjøre I år nummer 3 med et nytt eksempel, en ny type transaksjon, og hvordan du kan bygge opp ytterligere med cashflow, sånn at det kan begynne å erstatte gradvis den lønna du har. I utgangspunktet for å komme seg inn på eiendom så trenger du egenkapital, enten I form av kontanter, papirverdi eller egenkapital I en eiendom. Så trenger man et lånebevis for å kunne by på en eiendom, og så trenger du en eiendomstransaksjon. Og så det måter å kunne sy dette her sammen på, uten at man nødvendigvis sitter på absolutt alt selv. Og det her eiesyken kommer inn. Veldig mange som I Norge og ønsker å komme seg inn på eiendomsmarkedet, har litt av den eiesyken de ønsker å eie absolutt alt. En av mine nærmeste partnere, en som heter Johan Pettersson, han gjør alle transaksjoner I Norge sammen med, og han veldig, veldig kreativ på ikke bare det å skape gode eiendomstransaksjoner, men også veldig kreativ på ulike partnerskap, og har gjort eiendomstransaksjoner for over 150 millioner kroner I Oslo-området bare de siste årene. De fleste av de eiendomstransaksjonene står ikke han på som eier, men han gjør dette sammen med andre. La oss nå se på hva slags type mennesker som ute I markedet I dag. Du har mennesker som har tid, men de har ikke inntekt. Det vil si de kan gjennomføre en transaksjon, men har kanskje ikke inntekten til å få finansieringsbevis. Så det de som har tid, men ikke kapitalen. Men de har kanskje finansieringsbeviset, men ikke egenkapitalen. Så det de med kapital, men ikke tid. Og de som har tid og kapital, men ikke inntekt. Ser at det finnes mange ulike typer mennesker, og også ulike scenarier folk I. Det her Johan ekspert på, og det han prøvde på sånn, var at han brukte en god del tid på å finne noen som satt med kanskje enten egenkapital eller finansieringsbevis, hvor han kunne skape transaksjonen, gjennomføre den, for så å sitte igjen med en kontantstrøm som de kunne dele på. Og det gjorde han. Han fant Lars og Emily. Både Johan og Emily jobber jeg daglig med nå I huset her. Det derfor jeg bruker også det eksempelet, for jeg synes det veldig unikt og bra eksempel. Johan hadde da prøvd å saumfare markedet for gode transaksjoner for Emily og Lars. For de hadde nettopp solgt en eiendom, så de hadde litt egenkapital på det. Og så var det også å strukturere opp sånn at man kunne få et godt finansieringsbevis for å kunne by på neste eiendom. Men de hadde ikke erfaringen, kompetansen og kunnskapen som Johan satt med. Så de gjorde en avtale på at hvis han strukturerte og skapte en transaksjon, så var de villige til å dele halvparten av den cashflowen som de kunne skape sammen. Et annet viktig scenario for Lars og Emily var at de kunne bo rimelig. Så Johan hadde da fulgt med på denne transaksjonen. Den var prøvd å bli solgt som en stor leilighet. Det var opprinnelig egentlig to mindre enheter, men familien som bodde der ville ha barna boende så lenge som mulig, så de slo igjennom da den lettveggen som var imellom leilighetene og lagde den til et stor enhet som ble for stor til å kunne omsettes raskt opp på markedet. Det Johan så her sånn var jo da at det var enormt mange vinduer, muligheter for å gjøre det om til bokollektiv, og også en liten del der hvor Lars og Emily kunne bo, og kunne bo rimelig. Så det de gjorde var at de fikk kjøpt leiligheten da, etter at han ligger ute på markedet en stund, for 6.550.000 kroner. Delte opp I flere rom som da Emily og Lars kunne håndtere, lære seg utleie. Det var deres første utleieeiendom, samtidig som de kunne bo I samme eiendommen og kunne drifte, skal vi si, hele kollektivet på en veldig effektiv måte, og samtidig dra ned bokostnadene sine selv. Johan strukturerte alt sammen. Den nå leid ut for 37.600 kroner I måneden. Strøm på 2550, felleskostnader 8.256 kroner. Renter på lånet uten avdrag ...6.955 kroner. Så brutto cashflow på 19.839 kroner, som da blir delt på Emily og Lars og Johan. Så la oss nå se hva dette eksempelet kan gjøre I cashflow-metoden.
I cashflow-metoden vår nå så har vi 9.920 kroner i tillegg til det 21.225 kroner vi hadde fra de første to årene. Det samme gjelder denne gangen, det at man sparer fra lønna si og bruker disse summene på å betale regninger. Med da 31.145 kroner oppspart over 12 måneder, så vil det være en egenkapital på 373.740 kroner i tillegg etter år nummer tre. Men det er nå det begynner å bli spennende, for det er nå vi skal klargjøre for å kunne, for å kunne jobbe seg ut av jobben i år nummer fire. Nå er du og jeg inne på vårt fjerde år til sammen. Nå skal vi se på en forvaltningscase som var ute på Finn.no med dårlig annonse, dårlige bilder og dårlig forklaring. Man ser da etter potensialet til å øke tiltrekningskraften til leiligheten ved å lage en bedre annonse, bedre forklaring og kanskje også pusse opp litt, male om, etc. Det vi skal se på nå er en case som var ute på Finn.no til 11 000 kroner i måneden hvis man da leide hele leiligheten. I stedet for å gå inn og kjøpe og gjøre den tunge prosessen, så kan man gå inn og forhandle med eier. Som i dette tilfellet så ble leien per måned forhandlet ned til 10 000 kroner i måneden som et alternativ, mot at leiligheten ble pusset opp, malt om og da økt i verdi i forhold til, den eiendommen som, huset er satt med. Og så koordinerte vi opppussingen og oppgraderingen, for det vi fant ut av var det eieren ønsket var å ha minst mulig hassle med utleie, forvaltning, ønsket ikke å håndtere ut- og innflytning, og heller ikke ønsket å koordinere opppussing. Så det er jo en av de tingene som man kan gi som en goodwill, som vi snakket om i sted, skape win-win-scenarier. Og det andre var jo det her med refinansiering, for han satt med ganske stor andel egenkapital i eiendommen. Så når han kjøpte, så kjøpte han på 80% finansiering, mens i mellomtiden så har da verdien på eiendommen økt, og det vil jo si at det er ikke 70-80% finansiering som det var i kjøpscenariet, men det er kanskje 60%. Så vi hjalp han med å refinansiere høyere opp, så han satt igjen med mer cashflow. Og sluttavtalen endte opp faktisk med å bli at vi delte da husleia, eller totale leieinntekter, på to. Så total leie med å da pusse opp, flytte kjøkkenet litt, lagde litt større bad, og gjorde om da til flere soverom. Så i dette tilfellet så ble det fire soverom, nytt kjøkken og ekstra bad. Huseieren sto for kostnadene for oppgraderingen, mens vi sto for selve gjennomføringen. Veldig mange synes det faktisk er en stor, skal vi si, utfordring med å holde på å pusse opp, passe på entreprenører, passe på tømrer, rørlegger, elektro. Det er noe vi liker, så vi tar på oss gladelig den jobben. Og det gjorde at huseieren gikk med på det, fordi at det var som å på en måte senke skuldrene og faktisk få en verdiøkning samtidig. Med totale leieinntekter på 19.500 kroner i måneden, så ble vår andel 9.750 kroner i måneden. Og husk på da at her har vi igjen da brukt 12 måneder som eksempel. Så en 12 måneders periode på å skape og gjennomføre denne transaksjonen for å kunne sitte igjen med 9.750 kroner i måneden er fullstendig mulig å få til, men også veldig, veldig, skal vi si, nøkternt regnestykke. La oss nå ta en kort oppsummering. I løpet av 4 år så har vi klart å bygge oss opp en gjentagende inntekt på 40.895 kroner i måneden. Her kunne du i realiteten egentlig ha sagt opp jobben. Det jeg råder deg til er å vente i minimum 3 måneder. Det du gjør er at du tar all den gjentagende inntekten din på ca. 40.000, litt over 40.000 kroner, setter deg på en separat konto i banken som du kaller for bufferkonto. I løpet av 3 måneder så vil det være en overkant av 122.000 kroner på denne bufferkontoen, som er egentlig din sikkerhet når du faktisk sier opp jobben. I tillegg så har du også oppspart egenkapital på, i overkant av 1,2 millioner kroner. Det som er viktig å få med seg nå, det er at du har bufferkontoen, du har egenkapitalen, og du har bygget deg opp en eiendoms-CV. Du har nå track record på eiendomstransaksjoner i løpet av de 4 årene. Du har faktisk også en portefølje på utleie, et kjøp, og sammenhengen på hvordan du egentlig gjør disse transaksjonene, rekkefølgen på de, spiller ikke noen rolle. Det er selve metoden som er viktig. Og i tillegg så kan du nå begynne å tenke på skalerbarheten. Du kan gjøre de samme type transaksjonene om igjen og om igjen, og faktisk bygge deg opp en akkumulert gjentagende inntekt.
Fallgruvene som er ekstremt viktig å få med seg her sånn, er disiplin. Det er veldig viktig at du bruker gjentagende inntekten til å betale regninger, og at du sparer pengene fra lønna di, helt frem til du har de 3 månedene med bufferkonto. Det neste er jo det med beslutningsdyktighet, så du må ta valget i dag om du vil ta det neste steget. Er dette en måte for deg å oppnå målet ditt på? Og så er det veldig, veldig viktig at du ikke har en moving target. Det vil si at du øker forbruket ditt med en gang du begynner å øke gjentagende inntekten. Her er det veldig viktig at du låser målet, og at du er disiplinert, klarer å legge disse pengene til side, sparer opp, og samtidig at du gir slipp på denne eiesyken. Fordi eiesyken gjør at du faktisk ikke kan ta det første steget. Så se på ulike metoder for at du skal kunne ta det neste steget, og at du ikke slutter i jobben for tidlig. Jeg husker selv hvor vanskelig det var å faktisk si opp jobben. Men med denne metoden så var det mulig. Nå sitter du kanskje igjen med et par spørsmål, men viktigst av alt, hvordan du kan faktisk gjøre det selv. Da har jeg tilbud til deg. Under denne videoen så vil du få muligheten til å booke en gratis rådgivningssamtale med enten meg eller en i teamet mitt. I den samtalen så kommer vi til å sammen se på hva slags type transaksjon du skal starte med, hva du mangler for å faktisk gjennomføre transaksjonen, skal du gjøre det i et aksjeselskap, eller skal du gjøre det privat, eller om du mangler finansiering og hvordan du kan få det på plass. Så, det du gjør nå er å gå under denne videoen her, klikke på linken til kalenderen, og så finner du et tidspunkt som passer for deg. Legger igjen kontaktdetaljene dine, sånn at enten jeg eller en i teamet mitt kan ringe deg til avtalt tidspunkt. En siste ting. Når du booker en samtale, så kommer jeg til å dele med deg et verktøy som regner ut hvor mye du trenger å tjene for å bli økonomisk uavhengig. Kom, skal jeg vise deg hvordan verktøyet fungerer. I bunnen her sånn, så legger du inn alle dine kostnader, velger en kategori og summen på de kostnadene. Verktøyet kommer automatisk til å regne ut hvor mye du trenger å tjene for å bli økonomisk uavhengig. Så book en samtale, så snakkes vi om ikke så alt for lenge.